Mysteriet med den grønne lua. Hei, du kjenner kanskje Petra? Hun er 5 år, og hun har en bestevenn som heter Karsten, og hun har et kosedyr som heter Frøken Kanin, og hun har en hund som heter Bassa. Ja da, Bassa. Du er en god hund. Men hva er det du har i munnen? Får jeg se? Du vil ikke? Det er noe grønt noe. En grønn klut eller noe sånt. Nei, nei, vil du ikke, så vil du ikke. Og der forsvant Bassa ut døra og ned trappa til første etasje. Petras rom ligger nemlig i andre etasje. Og det er her vi står og ser oss om. For, neimen, hva er det for en stor og rar eske hun har stående på gulvet her da? Jeg tror jammen det er en eske som det har vært kokosboller i. For her står det faktisk skrevet på esken. KOKOSBOLLER. Kokosboller. Men det var da en veldig rar eske. Den har 2 vinduer jo. Og en liten dør også. Ligner nesten på et lite hus. Hvem i all verden kan det være som bor her? Hysj. Jeg synes jeg hører noe. Jeg synes nesten det høres ut som... som noen ligger og sover der inne. Skal vi se etter? Men vi må se veldig forsiktig. Vi vil jo ikke vekke den som sover. Og der ser vi en seng i hvert fall, og et nattbord og en stol. Men hvem ligger i sengen? Helt gjemt under dynen. Tør vi å se etter? Veldig, veldig forsiktig. Oi! Det er en liten elefant, jo. Og der våkner han vist også. Morgenelefanten. Jeg heter Kokos, og jeg er verdens minste elefant. Heter du Kokos? Fordi jeg bor i en kasse som det har vært kokosboller i, da vel, dumma. Kan det gå? Men likevel så trives.